Da så 11. løpet, V5-4, brynn elektriske løpet, kommet av gården, opp med galopp for nummer 1, Kalisto, galopp for nummer 7, Yankee Showboat. Inne på første svingen så det Vassberg som stikker til tet med nummer 5, Baby Doll Toma. Har bak seg nummer 4, Media McCoy, dette følger så nummer 2, Ohio DK. Så et par trengter ned til nummer 9, Gold Fever. Galopp står for nummer 10, Down Under, med den 5, Baby Doll Toma, som i føringen for Ove Vassberg, har utvendig for seg nummer 2, Ohio DK, i det vi kommer mot første 500 meter. Går etter 10,8. Vassberg, han vil sitte i tet med nummer 5, Baby Doll Toma, da trekker Solberg seg ned i rygg med nummer 2, Ohio DK, det har blitt en 20 meter ned til nummer 4, Maiden McCoy, som utvendig seien har Vestergaard og nummer 9, Gold Fever. Han på utvendig på nummer 11, Unio Boko, som får en fin tur av Mikkelsen, har innvendig seg igjen nummer 1, Kalis Toga. Dette følger så nummer 7, Yankee Showboat, som utvendig seg igjen har nummer 3, Thunderstruck. Hesten nå ut på siste bortre langside, med 5, Baby Doll Toma, har fortsatt i ryggen nummer 2, Ohio DK. Første 1000 går etter 12,8, inn mot den siste svingen nå, med 5, Baby Doll Toma, har fortsatt i ryggen nummer 2, Ohio DK. 2, Ohio DK går ut et spor på vei fremover, så nummer 9, Gold Fever, sammen med nummer 11, Neo Boko, sammen med også nummer 7, Yankee Showboat. Nå kommer angriperne rundt den siste svingen. 5, Baby Doll Toma fortsatt, som har lengden til nummer 2, Ohio, lenger uten i Gold Fever. Tidlig på oppløpet med nummer 5, Baby Doll Toma. Midt i banen kommer Mikkelsen, 11, Neo Boko, 11, Neo Boko. Kommer fort det samme gjør nummer 7, Yankee Showboat. 11, Neo Boko har et overtak. Mikkelsen, 11, Neo Boko, 7, Yankee Showboat, en Kalisto.